Gjennom hele krigen har kampene rast i Atlanterhavet. For de allierte gjelder det for enhver pris å holde forsyningslinjene til Storbritannia åpne. Mat, drivstoff og andre forsyninger blir fraktet over i konvoier som nådeløst jaktes på av tyske ubåter. Tidlig i 1943 går slaget om Atlanterhavet inn i en avgjørende fase. De allierte har flere eskortefartøyer, bedre anti-ubåtvåpen, og de har vunnet erfaring. Dessuten begynner flyene å gjøre seg mer gjeldende med senking av ubåter. Den tyske marinesjef admiral Dönitz forstår etter hvert at slaget er tapt. Man kan rolig si at de var om ende i mai 43. Da var det store ubåtstaben i Nord-Atlantik. Jeg hadde jo immer en geladet pistole bei mir im Fach neben dem Bett. Ich glaube, wenn es so weit gekommen wäre, was hätte ich da gemacht? Wassereinbruch, der sich nicht mehr beseitigen lässt. Was soll ich denn da machen? Da habe ich mir gedacht, dann erschieße ich mich lieber. Sommeren 1942 overtar marinen to nye jagere i Hunt-klassen, Glacedale og Eskdale. Bernard Samuelsen blir beordret som batterisjef på Glacedale, bare 19 år gammel. Vi skulle lære vårt eget fartøy å kjenne, og var under workup i Scapa Flow i ca. 5 uker. Og det bestod i alle sorter øvelser. Første gang vi skulle åpne ild mot et fly som jo var en sånn pølse, vet du, som ble tauet efter flyet. Og så første salven eksploderte like foran flyet. Tango, tango, I'm not pushing the fucking target, I'm towing it. Så ble Glacedale beordret til å slutte seg til det som kaltes for første destroyer-flotilla, som var stasjonert i Portsmouth. Oppgavene i første jagerdivisjon, det var eskortering av konvoier i kanalen og tokt over til franskekysten for å angripe tysk shipping. Høsten 1942 har både Glacedale og Eskdale flere trefninger med tyske båter. Det verste tida var før. Når vi gikk inn til et angrep, eller når vi var klar for et angrep, før vi egentlig fikk åpne ild. Etter kanonene begynte å smelle, så hadde vi ikke tid å være hverken sint eller redd. Vel, vi var da i trefning i desember, hvor vi var sammen med engelske destroyere og gikk til, over til den franske kysten for å angripe en konvoi. Og da, i den aksjonen, så senket vi en R-båt med en torpedo. Så fikk vi en fulltreffer i styrehuset, så roret svikta. Og vi gikk i ring, mens tyskerne lå og skrek. Det var forfattige greier å høre. Det glemmer jeg aldri. Det sitter i. Det var jo tross alt menneske. Han sleire, en kamerat som var, ja, nede på det bildet som han hadde. Han satt oppe i direktoravfyringen på Eskdale. Og han ramlet ut, han, vet du, for det var halve direktoravfyringen ble kuttet ut. Så han ramlet ut, og det var bare halve mann igjen. Fem mann blir drept på Glacedale. Og disse døde og sårede da, de ble jo da lagt i badekarret. Og når det var over, så var det mat til alle sammen. Jeg hadde holdt på noen timer der ute, så kokte og fikk beskjed om å lave frokost. Og folk, vi spiste. Det var ingen som hadde noe vanskeligheter med å spise. Innimellom slagene blir det litt tid til avkobling fra krigens gru. Det gikk trevaktsystem, rød, hvit og blå, ja. Så to besetninger hadde fri, og den neste stod standby og bord.
Og da var det øl på pub, gå på pub, og ikke minst gå på dans og ha det moro. Mens vi lå i Portsmouth på den tjenesten vi hadde der nede på franske kysten, så hendte gang på gang, midt i dansen, så stoppet musikken. Og så ropte jeg at crew turned into their båten, report aboard immediately. Og da var det bare kastet vekk jentene, og ut på utsida stod det militærbiler og kjørte oss ombord. Og så i løpet av en time, det var jo ikke helt sober når du kom ombord. 14. april 1943 eskorterer Glaisdale og Eskdale en konvoi til Falmouth. Rett før ankomst blir de angrepet av 5 tyske e-båter. Og så fikk vi en 3-4-8-trupp som tok propeller, og da ruset turbinene, så det var bare mer å få stengt av så fort som mulig og komme seg opp. Og da vi så oppe da, så var atterskibet halvveis borte, og forskibet med kanon som sto. Kanonet som var bøyd i nesten 90 grader. Så da vi kom i sjøen, så ble vi skjult langt, langt, langt ned igjen. Og da var jeg jo helt sikker om at nå er det ferdig. Men på en eller annen merkelig måte så kom vi ikke over langt igjen. Og kom sammen med en annen som lå der, og han hadde på seg livbelte. Vi svømte side om side, og jeg sa til han, vi får prøve å komme som mor igjen. Men så kom jo en e-båt, kjørte han opp der, og så begynte jeg å pippe oss med maskingevær. Og jeg dukket, for jeg hadde jo ikke livbelte på, så det gikk jo fint der, å komme seg ned ved navnet. Der lå jeg da til liksom at det verste var han gått over. Og når jeg kom opp igjen da, så lå han, som jeg har svømt sammen, han lå død på at i livet. Han kom seg jo ikke ned. Og jeg kom jo ombord igjen. Men da husker jeg at jeg sklei på dekket. Og når jeg liksom skulle se ned, så var det en av kameratene mine sin hjernemasse i sklei, og det var forferdelig. Jeg hørte mange som lå, av mannskapet som lå opp om hjelp i sjøen og rodde rundt etter ropene. Og da plukket vi opp 23 mann i valbåten, og også da 4 som var døde. Og den eneste krisesykatrien vi hadde da, det var at en mann, en sykepleier eller en doktor, vi var jo utkjørt og utmattet, kjente ikke rundt og kjente på pulsen, og slo den, så var det i orden. Eskdale synker til slutt. 25 mann er drept. Glaisdale fortsetter sin tjeneste. 9. juni går den ut sammen med 2 britiske søsterskip. Så vi gikk da i single line ahead over til franske kysten gjennom de tyske minefeltene. Så fikk jeg i kikkerten se en mørk silhuett av et fartøy. Og så tenkte jeg, det skal jeg ha. Og da var vi kommet ganske nærme, vi var vel ikke mer enn en, sånn som 1000 meter unna. Så åpnet dette tyske fartøyet ild mot oss. Og vi besvarte selvfølgelig ilden, og greide faktisk å senke det fartøyet. Så jeg i lys av branden et par mann som løp på langs rekka på den tyske båten, og en hoppet over bord. Og så tenkte jeg da, stakkars jævel, vi hadde jo ikke anledning til å plukke opp noen folk. Og øyeblikket etterpå så reagerte jeg på meg selv og sa, å til helvete, er det ikke han, så er det meg. Og dermed var jeg ferdig med det. 3. august 1942 fyller kong Håkon den 7. 70 år. Fra USA får han en litt spesiell gave. Det var en ubåtjager som hadde fått navn efter kong Håkon den 7. Og overleveringen fant sted i Washington, D.C. Jeg hadde gjerne å få lov å heise flagget.
sammen med en venn og med Fastavagner, Johannes Thorsen. Der kom jo president Roosevelt kjørende ned på kajen. King Haakon lå jo da ved Navyarden, og ved siden av satt kronprinsesse Märtha. Det var ved denne anledning president Franklin Delano Roosevelt holdt sin kjente tale «Look to Norway», som vi her skal gi et utsnitt av. If there is anyone who has any delusion that this war could have been averted, let him look to Norway. And if there is anyone who doubts the democratic will to win, again I say, let him look to Norway. Da hadde vi tjeneste fra og eskorterte konvoier ut fra St. John's på Newfoundland og ut til og fra Atlanterhavskonvoien. Ellers så var krigen altså et forferdelig slit. Sånn. Uvisshet for de som var hjemme. Og bekymring og sånn. Resten av krigen er King Haakon engasjert med eskortetjeneste på den amerikanske østkysten. Marinens flyvåpen overtar etter hvert nye fly. I mai 1943 blir 333-skvadronen grunnlagt med to avdelinger i Skottland. En Mosquito-avdeling på Lucas og en Catalina-avdeling i Woodhaven. En måned i forkant har Catalina en vingtur gjort sin første tur på norskekysten. Men den turen den ble jo litt spesielt også på grunn av at på tilbakeveien så ble vi da angrepet av en blommervorsen 38. Jeg var ute med en gang og så på dette stygge flyet som vi så langt oppe. Og det var jo allerede begynt å skyte på oss. Så plutselig røyker dette flyet, og så sa vi det nå, og jeg har tatt han. Og han stakk av. 333-skvadronen har markert seg som en ny trussel for tyskerne i Norge. Vi skulle landsette agenter, hente agenter hvis det var nødvendig. Og det var jo det som var oppgaven da i begynnelsen. Men efterhvert så ble det jo dette opptaket av tyskerne, så da jeg kom dit, så var jeg mer engasjert i anti-ubåt-søk og eskorte av krigsskip. May 17, 1943 opprettes Mosquito-flightens hovedkvarter på Lucas. Den første tiden har flighten store tap, og 15. august blir flyvningene på Norge innstilt. Da har 6 av avdelingens 7 fly gått tapt. Avdelingen var jo en spesialavdeling for norsk-tysken. For, du kan si, rekognosering i hovedsak. Vi skulle ikke angripe mål, med mindre vi ble angrepet selv. Unntagelse var ubåter og fly. 15. november 1943 blir avdelingen operativ igjen. Og vi var jo usedvanlig heldig. På 3 uker fant vi 3 ubåter som alle ble angrepet og uskadeliggjort. Tilsammen får 333-skvadronen senket 4 ubåter og skadet 8. I tillegg blir 19 tyske fly skutt ned. Dette koster 28 flymannskap livet og 23 tapte fly. 330-skvadronen gjennomgår store forandringer etter flyttingen fra Island. Etter et kort opphold på O-banen flytter avdelingen opp til Sullivan på Shetland 14. juni 1943. Northrop-flyene er byttet ut med de mye større Sunderland. Vi hadde jo en besetning fra 9-12 mann. Mange av de gutta kom ifra handelsflåten. De ble rekruttert ifra hvalfangeravdelingene.
Vi hadde som oppgave å eskortere konvoien på Nord-Atlanten. Og konvoiene på vei til Murmansk, og også på vei til Skottland, til England. Det som var den store tingen for oss, var nemlig det at så lenge vi lå over konvoiene, så ble det aldri senket et skip. Avdelingen senker to ubåter. Fem Sunderland går imidlertid tapt, og 44 nordmenn mister livet. På Shetland gjør de store tapene i skøytetrafikken på Norge at avdelingen må tenke nytt. Ja, det ble i alle fall bestemt at de sluttet med skøytene. Det kunne ikke gå. Så fikk vi tre ubåtjagere. Og de ble døpt Vigra, Hitra og Hessa. Vi kjørte bare vinteren. Det var lange netto. Vi måtte jo inn om natta, og vi måtte utføre oppdrag om natta, og vi var ute på havet før det ble lyst. Så vi måtte gå unna, og vi måtte ikke noe klikke. Med de nye ubåtjagerne unngår avdelingen tap av personell og båter. 29. september 1943 blir Norges første S-klassejager, Stord, klar for tjeneste. Jageren erstatter Eskdale med omtrent samme mannskap og sjef, kapteinløytnant Skule Storheil. Raskt blir den satt inn i Murmansk-konvoiering. Det var ikke noe moro tjentak, jeg kan ikke si det. Satt der og ventet, vet du, det var fryktelig dårlig. Det var kuling og sjøsprut og alt sånt og greier. Vannet slo mot bauen og kom ned som issørpe, vet du. Da frøs faktene baken min fast i setet på kommandørplassen. Vi gikk jo nok så langt nord, for det var mørkt faktisk hele døgnet. Og så hadde vi selvfølgelig ubåt av land stadig. Det var jo det verste med konvoien. Det kom melding at det var 14 ubåter foran oss, og 16 bak. Og vi så rett og slett boblestripa rett foran bandet på oss. Det var det nærmeste jeg kan tenke at vi var uten å bli truffet av. Men det var spennende tross alt da. Det dunket litt ekstra selvfølgelig, og noen greier ikke presse. Jeg synes på det mange. Vi hadde bare en oppgave, og det var enten få den stille, eller stenge den inne. Og hvis jeg får en mann panikk, så er det fort gjort. Julen 1943 blir Stord med på sin viktigste operasjon til nå. Melding er kommet om at den tyske slagkrysseren Scharnhorst har gått ut fra Norge på jakt etter en Murmansk-konvoi. Natt til julaften går slagskipet Duke of York ut fra Island, fulgt av én krysser og fire jagere, deriblant Stord. De allierte skipene greier til slutt å avskjære den tyske slagkrysseren den 26. desember. Det var fantastisk å skyte. Det så ut som en flamme over hele båten. Skjøt på oss. Nedslaget de datt rundt oss, litt for nærme, og noen rett opp for oss. Og vi fortsatte likevel innpå henne og kom inn på en, ja, under 1000 meter før vi fyrte torpedoene. Det var fire båter, og vi tok på hver sin skjøt vekselvis torpedoer. Totalt blir 55 torpedoer skutt mot Scharnhorst. Etter et par timer synker hun og tar med seg over 1800 av mannskapet i døden. Bare 36 blir reddet. Du jubler aldri over folk som går til helvede. I krig til sjøss så går du ikke inn for å drepe menneskene. Du går inn for å ødelegge båten.
Fra sommeren 1940 har norske patruljefartøy hatt oppdrag fra Færøyene, Shetland og Skottland. I juni 1940 blir Islandsavdelingen opprettet med 4 fartøyer. Vi lå vakt oppe på Seydisfjord, for der lå det en oljetanker som lå i der for å bunkre eskorten til Murmansk. Og ellers så eskorterte vi da båter rundt Island. De var jo rundt med forsyninger da, for de hadde jo stasjoner rundt hele Island. Og så hadde jo da den oppgaven da til å frakte forsyninger opp til Jan Mayen. Vi hadde jo en garnison der oppe, og sikkert en var en 50-60 mann der oppe. Patruljebåtenes utrettelige innsats bidrar i stor grad til å holde nordområdene på allierte hender. Etter tapet av ubåten Uredd overtar marinen allerede i mars 1943 Ula. Etter flere vellykkede aksjoner, hvor blant annet 4 handelsskip blir senket, får Ula 16. april 1944 øye på en tysk ubåt. Vi var kommet såpass langt at da måtte det skje fort. Og da fyrte jeg av en salve på 4 torpedoer mot den. Og det ble full treff det, og den sank temmelig fort. De tyske eskortefartøyene kommer imidlertid på sporet av Ula. Og da føres det ut som du kommer, at det kommer et lokomotiv og kjører håret. For sånt støy og bråk blir det inne i båten. Og hvis for mange av de der hurtigtogene, så tar det på det innvendige i kroppen. Du hører bombene går ut, og du hører suset og venter på tidsmelden. Da regner du med at nå kan det holde, nå kan det holde, kan det holde. Ula kom seg velberget unna. 6 dager senere torpederer og senker de nok et handelsskip. Velberget tilbake kan mannskapet puste ut. Ja, vi hev som regel den skittneste mannen over bord. Tok han i jorda og i bein, og så lempa han over bord. Så vi fant alltid ut hvem som var skittnest. Ja. På Shetland fortsetter MTB-avdelingen utover i 1944 med angrep mot norskekysten. En affære som er blitt meget omtalt i den senere tid var en torpedering av 2 båter som skjedde. Og det viste seg at den ene av de var hurtigruta Irma. Etter vår vurdering så var båtene mørklagt. Og vi vurderte da dette som et lovlig angrepsmål. Både hurtigruten Irma og det norske handelsskipet Henry blir torpedert og senket. 63 menneskeliv går tapt i den skjebnesvangre aksjonen. Og det var jo en veldig trist historie, et trist kapittel i hele MTB-historien, vel, at det var jo norsk besetning og norsk ombord. Når du hadde vært, noen har vært ute på en sånn torpedering eller sånn der, og kommer tilbake, da måtte man kvitte seg, altså få disse tingene bort. Og det gjorde vi som regel ved å ha en drink eller 3 eller 4, og så var vi ferdig med det. MTB-avdelingen har også selv tragiske tap.
28. juli 1943 blir MTB 345 kapret av tyskerne i Norge. Hele besetningen på 8 blir henrettet. Oppdragene må fortsette. Einar Kristiansen er nestkommanderende på MTB 711. I Sognesjøen får de øye på en konvoi. Der senker vi et 10.000 tonn stort handelsskip. Vi var to båt i følge, og det ble en kraftig artillerikamp der inne. Det er jo ikke så mye plass å gi på. Men vi kommer helt skinnet ut. MTB-avdelingen gjør store skader for tyskerne på norske kysten. I alt 25 skip blir senket, og to ubåter satt ut av drift. Våren 1944. Det er for lyst til å fortsette angrepene på norske kysten. Avdelingen blir midlertidig forflyttet til Great Yarmouth i England. Og vår oppgave fra Great Yarmouth, det var å beskytte konvoiene som gikk på østkysten. Vi hadde da to og to MTB-er. Vi opererte sammen med engelske MTB-er der nede også. Altså, dette var jo en forberedelse til invasjonen i Normandie. 8. mars 1944 overtar Norge sin andre S-klassejager, Svenner. Som skipsjef fikk vi jo da Tore Holte, som hadde vært på Stord som nestkommanderende. Og kunne denne flåtejageren, det er jo store fartøy på 2500 tonn. Vi hadde jo 48.000 hester og gjorde 33 knop på fullfartsprøvene. Og 230 manns besetning. Sammen med Glaisdale og Stord blir Svenner satt inn i øvelse for å forberede seg på invasjon av Frankrike. I tillegg blir de norske korvettene tildelt eskorteringsoppdrag. Dessuten er mange norske kadetter stasjonert på engelske fartøy, som også forbereder seg på invasjon. Så var det en stor konferanse på Isle of Wight, hvor vi ble briefet om invasjonen og de rollene vi skulle ha. Og da fikk jeg en hel sekk med ordrer og plansjer og fotografier som viste i detalj hvordan kysten så ut etter hvert som vi nærmet oss og de målene vi skulle skyte på. Svenner skulle bestå som en av 26 destroyere, og vi var såkalt expendables. Det vil si at de regnet med at de fleste av disse 26 jagerne, at vi ville bli senket. Dette er den viktigste aksjonen til nå i krigen. Etter å ha tilbakekalt styrkene 4. juni på grunn av været, gir general Eisenhower ordre om å gå ut 5. juni. 2470 landgangsfartøyer, eskortert av 1214 marinefartøyer, 2600 bombefly og 2000 jagerfly, setter om morgenen kursen for Normandie i Frankrike. Så stilte jeg opp hele besetningen på attrykk, og så sa jeg at nå skal vi være med på en historisk begivenhet, det må dere være klare over. Og jeg foreslår derfor at alle tar på seg sin beste uniform. Så det var et teppa fly. Alle sammen hadde hvite striper på vingene, så vi så dem veldig godt. Og de kom opp på den andre siden, og da begynte de å skyte. De hadde vel hver sine posisjoner. Tyskerne har lite å stille opp med av fartøyer mot den allierte armadaen. Men fire tyske torpedobåter av Møve-klassen, ca. 1000 tonn, som gikk ut fra Le Havre, det var det eneste de hadde å sende ut, gikk ut og skjøt sine torpedoer, fire hver, på måfå inn i denne svære flåten. En traff. Torpedo volltreffer. Og det var oss. Det er jo flaks.
Utsjelov så var jagerens svift, så søsterskipet til Svinner, den lå like bortenfor, sånn at vi da greide å komme oss bort til den og ble plukket opp ca. 60 stykker av oss. 34 mann blir drept på Svinner. Blaisdell og Stord er samtidig opptatt med å bombardere mål på land. Og Blaisdell hadde som oppgave da å bombardere to tyske batterier. Et med indirekte beskytning som sto inne på land, og et direkte beskytning som sto helt nede ved strandlinjen. Og da fikk vi også se alle disse langgangsfartøyene, amerikanske, engelske, hvor tanks, de som kom seg innover, de som stoppet litt før på grunn av sandbanken. Første tanken, den gikk ut, sakk, neste rullet over, sakk på utsida. Til slutt så var det ganget helt inn med sunkne tanker. Så der gikk det vel mye mennesker. Blaisdell og Stord blir etter hvert satt til patrulleringsoppdrag langs invasjonsfronten. 23. juni går Blaisdell på en mine. Ingen blir drept, men skipet blir satt ut av drift. Til tross for store tap er invasjonen en stor suksess for de allierte. I april 1944 mottar den norske marine korvetten Tunsberg Castle. Den var nybygg og ualminnelig fint fartøy. Stor korvett. Det var konvoieskortering. Den var fra Liverpool til Newfoundland, St. John's, og St. John's Gibraltar og tilbake til Liverpool. Det var de tre stedene. Den 23. oktober 1944 rykker sovjetiske styrker inn i Finnmark og befrir de første meterne av norsk jord. Det blir snart behov for å bringe forsyninger til de nordmenn som har motsatt seg tyskernes tvangsevakuering. Korvettene Eglantine og Tunsberg Castle blir 1. desember sendt nordover sammen med fire minesveipere. 12. desember er korvettene og to minesveipere på vei til Båtsfjord. Jeg satt i radaren og fikk ekko av en. Men vi visste ikke hva det var. Vi visste at det var et ekko. Det kunne være en båt, det kunne være et vrak, det kunne være et land. Tunsberg Castle går imidlertid inn for å sjekke ekkoet. Like etter inntreffer en eksplosjon akterut. Det var fem mann som var akterut med miner og forskjellige sånt. De ble drept. Og så begynte båten å sekke, og jeg var med på den jobben der og gikk ombord, og vi fikk alle 80 mann berget over til oss på Eglantine. Resten av konvoien kommer velberget inn til Båtsfjord dagen etter. 17. desember går avdelingen til Kirkenes, hvor de blir stasjonert. Under stadig tysk ubåttrussel gjennomfører de i løpet av vinteren flere eskorteringer med forsyninger. Med Blaisdell ute av drift og Svinner senket, kan den norske marine bemanne en ny jager. 16. desember 1944 heiser Tore Holte kommandoen på Arendal, en Hunt-klassejager. Så vi gikk da patrulje mellom Harits og Vestkapell på Valkeren. Og det foregikk da helt frem til 7. mai i 45. Men det var en meget hard tjeneste, for vi var i stadig kamp om nettene med tyske e-båter som var ute for å legge miner. ...bekämpfen for allem die besatzungen der Schnellboote, den Nachschub des Feindes. Auch sie fügen in kühnen Vorstößen Nacht für Nacht dem Gegner immer wieder neue Verluste zu. Uten tap av personell fortsetter Arendal sin tjeneste til krigens slutt.
Bless 'em all, bless 'em all, the long and the short and the tall. Bless all the sergeants and WO1. Høsten 1944 fortsetter ubåten Ula med oppdrag på norskekysten. Snart kommer en ny tilvekst med Utsira som heiser kommando 18. august med løytnant Sigurd Valvatne som sjef. I desember 1944 og januar 1945 angriper Utsira to tyske ubåter, men ingen blir godkjent som senket. 16. januar blir imidlertid et tysk patruljefartøy senket. Oppdragene er lange og tærer på mannskapet. Etter vi gikk ut fra Dundee, så visste vi jo hva vi gikk til. Og det var jo også en jargong da blant oss der i Dundee på ubåten at vi leverte fra nøkkelen til kameraten og sa at hvis vi ikke kommer hjem, så har du nøkkelen til skapet, og det og det kan du sende hjem, og det andre kan du bare beholde. I april 1945 senker Utsira det norske handelsskipet Torridal. 15 mann omkommer. Dette er den siste norske ubåtaksjonen før frigjøringen. Krigen nærmer seg slutten. Det store spørsmålet for Norges vedkommende er om tyskerne vil gi fra seg Festung Norwegen uten kamp. Flere norske agenter fra marinen blir trent opp for å forhindre tysk sabotasje av blant annet havner. Så vi ble trent opp da i Kompani Linge og var i Frankrike og så hvordan havnene var blitt ødelagt. Skal vi sendes hjem og forsøke å forhindre dette her i Norge da? 13 aksjoner er planlagt, men bare én satt ut i livet. Polar Bear 6 i Østfold, under ledelse av Inge Stensland. For å forhindre at tyske skip skal kunne benytte Fredrikstad havn for å overføre tropper ut av Norge til fronten i Tyskland, bestemmer Stensland seg for å føre alle taubåtene i distriktet over til Sverige. Det var 2-3 mann ombord i hver båt, som skulle ta hver båt på en bestemt ettermiddag, før klokken 5, for havnene stengte klokken 5. 8. februar settes aksjonen i gang. For å få skipperne samarbeidsvilje, har Stensland forfattet en ordre. Jeg skrev noe, sa det var for forsvarsoverkommando, at hvis de ikke samarbeidet, så ville de bli drept. Og så viste vi våpen, da, så de samarbeidsvillige med en gang, de hadde ikke noe valg. Og så ble vi samlet mellom Fredrikstad og Sverige, det holdende seg Terneskjær. Der samlet vi alt, og så gikk vi rett over til Sverige. Kvelden 7. mai 1945. Bare få timer gjenstår av krigen mot Tyskland. Men Nyms 382 og handelsskipet Sneland 1 blir begge torpedert på vei mot Norge og fred. 29 nordmenn blir drept i de siste timene av krigen. Og midt på natten så ble jeg purret. Jeg hadde gått av hvert klokka 12 ved 2-tiden, etter hjelp innom natten. Så kommer et par offisierne og vekker meg med en flaske Hanna. Nå skal du ha en ramskjølelse at nå er det fred. Men vi merket jo fort det at vi som hadde vært ute, vi var liksom ikke med i krigen. Det var hjemmefronten og gutta på skauen som var det store. Ja, det var ikke våres frigjøring. Det er jo mange som sier at det var våres frigjøring. Det var ikke våres frigjøring, det. Det var de som var hjemme som frigjøring. Det var helt hvis du hadde uniform. De som ikke hadde en agentur, de laget den. Mens disse guttene fra handelsflåten, de hadde ingenting. Og de tidde stille. Det skal jeg aldri glemme. 13. mai kommer forsvarssjefen Kronprins Olav tilbake til et fritt Norge. I eskorten til Oslo er Arendal. Stord får æren av å være med å eskortere kong Haakon den 7. hjem igjen den 7. juni. I eskorten er krysseren Devonshire, som på dagen 5 år tidligere brakte kongen ut av Norge,
Marinen har i løpet av krigen vokst seg stor. Ved krigens slutt står 7366 menn og kvinner i marinens ruller, og i alt 58 skip. Litt etter litt kommer marinens personell tilbake til Norge. Gustav Steimler får en tung tur til sin kamerats foreldre. Og jeg glemmer aldri på, aldri når jeg ringte på døren til hans foreldre, og de så meg og skjønte med en gang hvorfor jeg sto der. De hadde jo ventet og håpet, ikke sant, på at han skulle komme hjem, men jeg kunne da fortelle hvordan han var blitt drept den novembernatten ute i Atlanteren. Det siste jeg hørte hjemmefra var at jentungen vi hadde fått poliomyelitt, som den gang var en temmelig alvorlig sykdom. Og jeg husker at jeg stilte meg opp foran den og sa at det var en far, og at han var sånn som han var på bildet. Og så i og med at han hadde fått visst at jeg var syk, så trodde han at det var ikke så veldig mye å komme hjem til. Men det tok en feil. Det var ikke så enkelt. For vet du, nervene sto på høykant både på den ene og andre siden. Jeg husker jentene når hun Elsa der, hun begynte på skolen når hun kom hjem. Og så var det at jeg måtte ha klokka på ringing om morgenen da. Og når klokka ringte da, de første morgenene, for da tenkte jeg ikke over det. Da satt den i senga og var ferdig til å hoppe av senga, for at alarmen gikk. Ja, har han tatt skade av dette her, tror du? Det har han nok. Jeg har kollegaer som har fryktelig med mareritt og lignende. Vi prøver å hjelpe dem så godt vi kan. Vi skyver ikke under stolen. Vi snakker direkte om ting, ubehagelige ting og alt mulig, for å få det ut. For ellers så ligger det latent, og så tærer det rett og slett på hele mennesket. Krigen har kostet både psykisk og fysisk. Over 1000 av marinens personell omkom, mens handelsflåten mistet ca. 4000 mennesker. 27 marinefartøyer og 13 skøyter, samt 706 handelsskip er blitt senket. Offre som kanskje ble mer verdsatt av våre allierte. Norske skip og norske mannskap gjorde et enestående bidrag i den lange og risikable oppgaven som bidro så sterkt til å sikre den endelige seieren i Europa.